Søsakkurat, krenkakkurat, får ikke nok. Vannekake fullt av krem med marsipanlokk. Kake fullt av rosiner og bakkes med krem. Og et av det vil alltid bli et kjempeproblem. Slik det ikke mulig å ete med gaffel. Jeg skulle nok i stella ha kjøpt meg en vaffel. Og før du sier gaffel i kaka, så husk det viktig. En napoleonskake skal gjøres på tvers og forsiktig. Gaffel sklir på tallerken så kaka går sunn. Kremen tyter ut og rekker aldri til munn. Noe går på duken mellom kopper og glass. Resten hamner utenfor på gulvet en plass. Slik det ikke mulig å ete med gaffel. Jeg skulle nok i stella ha kjøpt meg en vaffel. Og før du stikker gaffel i kaka, så husk det viktig. En napoleonskake skal gjøres på tvers og forsiktig. Snart bare pynten opp på asjetten min. Kremen fordelt på både kjaka og kinn. Rosiner og nøtter litt med bedre.